Her vil jeg vise korleis vi kan bruke GeoGebra til kurvetilpasning, eller regresjon, som det også blir kalt. Og Da tar jeg utgangspunkt i ei eksamensoppgave som ble gjort i 2P høsten 2012. Vi har ei oversikt her over hvor mange kilogram med pølse som blir solgt i en butikk i noen måneder i 2011. Oppgaven går ut på å framstille datamateriellet i tabellen som punkt i et koordinatsystem der X-aksen viser måner og Y-aksen viser antall kilogram med pølse. Og etterpå så skal vi bruke regresjon til å finne en tredjegradsfunksjon som passer best mulig med de punktene som vi har plotta i koordinatsystemet. Og Da starter jeg med å skrive verdiene i tabellen inn i regnearket i GeoGebra. I kolonne A så svarer 1 til januar, 3 til mars, 6 til juni, 7 juli, 8 august og 12 svarer til desember. Og bak i kolonne B så har vi hvor mange kilo som ble solgt av pølse i de ulike månedene. Nå merker jeg alle de tallene, så høyreklikker jeg, og så velger jeg lag og liste med punkt. Da får jeg lage ei liste med punkt i algebrafeltet her. Nå viser ikke disse punktene fordi at de ligger utenfor de områdene som viser i grafikkfeltet. Jeg klikker i grafikkfeltet, så plasserer jeg et punkt i origo. Det var et triks som vi visste i en tidligere film, for å få vist alle punktene med å høyreklikke, og velge vis alle objekt». Så kan jeg finjustere litt på aksene her. Og nå skal jeg altså finne en tredjegradsfunksjon som er best mulig tilpassa de punktene der. Da skriver jeg i inntastingsfeltet, reg, og så velger jeg poly, for dette er den polynomfunksjonen vi skal ha. Lista med punkt heter liste 1. Og vi skal ha en tredjegradsfunksjon, og derfor så blir polenomgraden tre. Jeg trykker enter, og jeg får å tegne en graf i grafikkfeltet, og likninga for den grafen, det får jeg i algebrafeltet. Så da har jeg både fått plotta punkta, og jeg har fått tegna grafen som passer best mulig med de punkta i grafikkfeltet. Oppgave C i din eksamensoppgave, den løser ikkje jeg her. For å lære meir om de ulike regresjonsmodellene, Hvorfor en ikke bør legge så mye vekt på korrelasjonsskufsjenten, og heller sjå på summen av kvadratavvik, og mange andre nyttige ting om regresjon, så kan en laste ned og lese et hefte som eg har laga, og som en finner på denne adressa.